Siv, du kommer jo rett fra USA. Hva ser du på som den største utfordringen i møte med det nordiske kjøkken? Måten de lager mat på i USA er litt annerledes enn det vi gjør i Norge. Apropos mye smør og sauser og sånne ting. Og det gjør man ikke i USA? Ikke der hvor jeg bor. Nei. Ikke i mitt kjøkken. Ja, nå bor jeg i Los Angeles. Da skal man jo ikke spise noen ting. For da skal du være tynn. I Norge så lager jo alle de jeg kjenner liksom, ha med saus og litt rømme og sånne ting. Og det er sånne ting jeg egentlig holder meg langt unna.